Ikke sparke bilen da, som skjer. Sparker, setter og alt. Helvete, faen er folk. Ta det da, ta beinet da. Litt varmt i panna si her, da. Jeg tar deg. Ikke sant? Jeg er sterkere enn deg. Nå har du iskaldt på fingeren. Nå har du iskaldt på fingeren, ikke sant? Du er litt kald nå. Er du ikke? Nei. Ta meg da. Ta meg da. Nå er øynene. Ja, men jeg har bare gjort litt sånn da. Bare litt. Vaske hår, litt. Nå har jeg vært snill. Nå er jeg kjempesnill, egentlig. Hæ? Jeg klarte å ta deg, ikke sant? Jeg lovte deg litt Mitt misfostertryne. Ja, nå, nei, slutt på tur. Nå har du sett at jeg klarer å ta deg, ikke sant? Slutt da. Jeg er ferdig. Er det noen som kan ta bikkja, eller? Hør på pappa da. Ta hun da. Du klarer ikke å ta meg. Klarer du aldri. Ta pappa.